President, først må jeg få lov å gi honnør til interpellanten som har løftet et viktig tema. Nå er det jo, selv om tida har gått, så er det sånn at nordområdene består, så aktualiteten er like høy. Norges rolle i nordområdepolitikken blir bare viktigere og viktigere, og den vil komme på flere og flere felt. Tidligere i dag har vi drøftet problematikken om kjernevåpnene i Nordvest-Russland. En annen like viktig problemstilling vil bli Norges rolle i samarbeid med de vestnordiske land. Island, Færøyene og Grønland er for oss 3 naboland som har mange sammenfallende og kryssende interesser med Norge. Felles havområder, felles utfordringer i klimapolitikken og ganske lik posisjon i forhold til EU. I tillegg har vi felles historie og for en stor del samme kultur. Norge kan ta, og får nok, enten vi vil det eller ikke, en lederrolle i nordområdepolitikken sett fra de vestnordiske land. President, i forhold til havforskning er Norges innsats i en helt annen liga enn hva man kan stille opp med i de landene vi her snakker om. Vi har også, målt mot dem, rett til mesteparten av fiskeressursene, og vi har en lang sjøfartshistorie som er viktig i denne saken. Politisk er vår erfaring med å forhandle og etterleve internasjonale avtaler også av stor viktighet. President, vi er altså for en gangs skyld storebror. De vestnordiske landene arbeider i disse dagene med sitt syn på EUs renoverte fiskeripolitikk. Både Færøyene, Grønland og Island gir uttrykk for at de ser Norge som en viktigere og bedre samarbeidspartner enn de øvrige nordiske land. Dette begrunner de med at Norge bedre forstår viktigheten av fiskeriene og en bærekraftig forvaltning. På en konferanse om fiskeriforvaltning mellom de vestnordiske land i forrige uke drøftet man derfor uformelt disse landenes erfaring med EU. Bildet er ikke ulikt det vi ofte ser fra Norge, og opplever fra Norge. Det kan ofte være utfordrende å skape forståelse for det som i EU virker som sære nordiske hensyn. Norge sammen med de andre vestnordiske land kan skape en god allianse på disse områdene som er felles for oss. President, jeg er smertelig klar over at det av og til kan virke som at Island bruker koma som sitt fremste verktøy når de skal orientere seg internasjonalt. Men det er jo også sånn at vi av og til i debattene i Norge får inntrykk av at det kan være et yndet våpen. Jeg vil allikevel minne om at Norges forhold til Russland er bygd på lange relasjoner mellom folkene. Og det er også sånn at vi mellom Norge og de vestnordiske land har gode folk-til-folk-relasjoner. Godt regionarbeid er hevdet å være et godt verktøy for å skape forståelse for globaliseringen. Og økt forståelse for globalisering er etter min mening uhyre viktig for å skape positivitet og utvikling i Norge. Godt regionarbeid er også absolutt tekniske samarbeidsprosjekter, som har vært nevnt tidligere av interpellanten. Tekniske samarbeidsprosjekter mellom flere land. Forskning, miljøvern, næringsutøvelse og redning er alle gode arenaer for å bygge godt regionalt samarbeid, som vil være viktig i den videre historien. Takk, president.